Denne delen skal omhandle prosjektbeskrivelsen. Det er et vedlegg til selve søknaden, og her har du stor frihet til å utforme den litt utifra egne ønsker, selv om det da ligger en mal i annekses som du følger, men det er ganske stor frihet innenfor den malen. Denne prosjektbeskrivelsen er et obligatorisk vedlegg, og den består av tre deler. Det ene er en beskrivelse av selve prosjektet, som kan være opp til 30 sider. Du skal legge ved en arbeidsplan for hele perioden, og du skal legge ved CV til de ansvarlige for gjennomføring fra hver partner. Selve beskrivelsen er altså viktig. Det er på den man blir målt. Dette er kanskje noe av det viktigste i hele søknaden, og derfor så bør du legge en hel del jobb i prosjektbeskrivelsen. Utifra prosjektbeskrivelsen så henter du også inn til C6, som da er mer et sammendrag av denne prosjektbeskrivelsen. Vær litt obs på at denne prosjektbeskrivelsen er en del av kontrakten, så det du skriver der er da det du har tenkt og vil gjennomføre. Den er da også obligatorisk, så det kan være lurt å starte med prosjektbeskrivelsen. Det gir deg kanskje mer oversikt, sånn at du lettere kan fylle ut resten av søknaden. Og det gir deg også den driven som skal til ved at det er her du faktisk beskriver det du ønsker å gjøre gjennom prosjektet. Bruk derfor en del tid på denne delen av søknaden. I prosjektbeskrivelsen skal dere legge inn om behov og problemstilling som dere skal tilnærme dere gjennom prosjektet. Hva skal man finne ut gjennom dette prosjektet? Hva er det prosjektet ønsker å svare på av problemstillinger? Hva er det man ønsker å klargjøre gjennom prosjektet? Hva er det man ønsker å bidra med gjennom prosjektet? Er det noen spørsmål som du vil ha svar på, så er det her du beskriver hvordan prosjektet skal svare på disse spørsmålene. Finnes det også forskning i dette feltet som kan underbygge hvorfor det er et behov for å ha dette prosjektet? Eller er det noe prosjektet skal svare på som gjelder forskningsmessige ting? Skriv også dette inn her. Det kan også være positivt å plassere prosjektet inn i et felt. Det kan jo da være publikumsutvikling, for eksempel. Bruk EUs kulturpolitikkdokumenter. Det å kunne vise at du gir et gjensvar på noen av utfordringene som er i Europa i dag, det kan lønne seg. Et eksempel er da i Haugaland videregående skole, som fikk gjennomslag som prosjektleder for et prosjekt som omhandler leseforståelse. Gjennom dette prosjektet så ønsker de å øke leseforståelsen, og du kan si at man bruker kultur for å svare på et spørsmål som også befinner seg i utdanningssektoren. Det er noe som gir pluss. Hvis man da klarer å beskrive noen av utfordringene som er der ute i Europa, leseforståelse er bare ett av mange problemstillinger som finnes der ute, så kan det være med å styrke prosjektet.